Gunnar Berge, hvordan vil du karakterisere henne Gro Harlem Brundtland som sjef? Streng, men rettferdig. Strukturert og ordentlig. Stilte veldig store krav til sine medarbeidere. Men gav oss også nødvendig ryggdekning og støtte når det var nødvendig. Så hun var en god sjef. Hvordan er det å være her i dag? Det er veldig hyggelig. Treffer mange gamle, gode kjente. Men fremfor alt så er det jo en historisk begivenhet å være med på å feire Gros 70-årsdag. Og jeg har jo kjent henne fra hun kom inn i politikken i 1974 som miljøvernminister, og vi har hatt nær kontakt hele veien, men det er veldig hyggelig framfor alt å være til stede under landsmøtet.